Denne snutten vi nå skal ta fatt på, den handler om skjæringssetningen. Skjæringssetningen er en konsekvens av kompletthetsprinsippet som vi så på i den aller første snutten. Og nå skal vi da se hvordan kompletthetsprinsippet kommer til uttrykk når vi ønsker å bevise en setning. Utgangspunktet for skjæringssetningen er veldig enkel, og jeg kan tegne den opp i en figur. Jeg har da et koordinatsystem, og så har jeg et intervall fra A til B, og så har jeg en funksjon som er definert for alle punktene i dette intervallet. Da går fra A til B, mens funksjonsverdiene i de to endepunktene har motsatt fortegn, så den ene endepunktet har funksjonen positivt fortegn, i den andre negativt. Så for å være litt konkrete kan vi si at vi begynner her nede. Dette er f av a, en negativ verdi, og så ender vi her borte i f av b, som er en positiv verdi. Og hvis jeg nå tegner funksjonsgrafen, så får jeg noe som ser noe sånt nå ut kanskje, som flytter seg fra f av a til f av b. Og det som virker forholdsvis opplagt er at innimellom her så må funksjonen ha nullpunkter. Denne her ser ut til å ha tre nullpunkter. Et nullpunkt her, et her og et der borte. Men selv om den ikke hadde hatt bølger og daler slik som denne her, så er det naturlig å tro at en funksjon som flytter seg fra noe negativt til noe positivt, må ha et nullpunkt. Så man kan jo lure på om dette er et generelt prinsipp. Men hvis vi tenker oss litt grann om, så er det klart at så enkelt er ikke verden. Fordi hvis jeg nå tegner en funksjon litt annerledes, hvis jeg fortsatt har intervallet fra a til b, starter negativt og ender positivt, men har en funksjon som ser noe sånt nå ut, den går opp til et eller annet punkt her, her har den en verdi, og så gjør den et hopp, så neste verdi kommer her oppe, og så fortsetter den opp til f av b, så er jo laget en funksjonsgraf som går fra noe negativt til noe positivt, men uten at det er noe nullpunkt i mellom. Men dette kan jo kanskje regnes som juks da, at jeg glemte å si noe i stad, at det der borte bare gjelder kontinuerlige funksjoner, og hvis jeg har diskontinuerlige funksjoner med sprang, så er det klart at da kan jeg hoppe over x-aksen fra negative verdier til positive verdier, uten å ha noe nullpunkt innimellom. Så kanskje vi kan reformulere det opprinnelige utsagnet og si at for alle kontinuerlige funksjoner så er det slik at hvis jeg starter negativt og ender positivt, eller omvendt, så finnes det et nullpunkt innimellom. Men det er kanskje ikke helt opplagt det heller, for det er jo enda en mulighet som kunne opptre her. Og det var at jeg hadde et bilde som så noe slikt ut. Jeg starter i A, ender i B som før. Negativ verdi her, positiv verdi her. Men hvis jeg nå har en tallinje med hull i, kanskje det finnes noe gap i denne tallinjen min, så kanskje her er det et lite gap hvor det ikke finnes noe punkt. Så kunne det kanskje tenkes at funksjonen min kom nedenfra, snek seg gjennom tallinjen akkurat der hvor dette gapet var, og så fortsatte opp til den positive funksjonsverdien. Så da ville jeg ikke hatt noe nullpunkt, for ikke nok passerer grafen gjennom x-aksen, men den gjør det et sted hvor det er et hull i den aksen. Så hvis vi har en tallinje med hull i, så kunne det faktisk tenke seg at man kunne gå fra negative til positive verdier uten at det var noe nullpunkt innimellom. Og virker det kanskje litt usannsynlig, men dette har å gjøre med tallsystemet vårt, om vi har et tallsystem som beskriver hele tallinjen, eller som etterlater hull. I den første videoen om komplettesaksiomet så vi jo at den rasjonale tallinjen, den som står av bare rasjonale tall, har hull der det burde vært tall. Så hvis vi hadde prøvd å gjøre dette eksperimentet her med den rasjonale tallinjen, altså nå lar vi akser her hvor det bare er de rasjonale tallene som står, og så tegner jeg inn grafen til en veldig enkel funksjon. Jeg kan bruke denne funksjonen her. F av x er lik x i annen minus 2. Hvordan ser den funksjonsgrafen ut? Hvis jeg sier at jeg skal gå fra 0 og ut til 2 her ute. Vel, hvis jeg setter inn x lik 0, så får jeg 0 i annen minus 2. Det er minus 2. Så den funksjonsgrafen, den starter her nede i minus 2. Setter jeg inn x lik 2, så får jeg 2 i annen som er 4 minus 2. Det blir pluss 2. Så denne funksjonen ender her oppe i pluss 2. Og så er det lett å se at dette her er en parabel, slik at den kurven jeg får starter her nede
går oppover noe sånt nå, og så ender den i det punktet der oppe. Så her ser det ut som jeg har en skjæring, at denne kurven passerer gjennom aksen min. Men det er jo lett å regne ut dette tilfellet hva det skjæringspunktet er. Dette er et punkt der f av x er lik 0, altså et punkt hvor x i a'en minus 2 er lik 0. Det er det samme som at x i a'en er lik 2, og da vil jo det positive skjæringspunktet her komme i roten av 2. Så denne kurven passerer gjennom x-aksen i roten av 2. Men der er det ikke noe punkt, for jeg arbeidet jo med rasjonale tall blant aksene her. Roten av 2 er ikke noe rasjonalt tall, så i det tilfellet så vil denne kurven faktisk snike seg gjennom der det er et hull i denne rasjonale tallaksen, akkurat som jeg viste her oppe. Så dette viser at det er litt problematisk dette her med hull. Hvis jeg har et tallsystem som ikke fanger opp alt som er av punkter, så risikerer jeg faktisk å få dette problemet på alvor, slik som det viser seg her nede. Nå viser det seg at dette skjer ikke når vi arbeider med de reelle tallene. Og grunnen til det er at med de reelle tallene så har vi komplettesaksiomet, og vi kan bruke komplettesaksiomet til å vise at dette her aldri skjer. Så det jeg nå skal gjøre er å skrive opp en presis formulering av den setningen som ligger bak her, som heter skjæringssetningen, og så skal jeg etterpå bruke komplettesaksiomet til å skissere et bevis for denne setningen. Da er det kanskje på tide å formulere denne skjæringssetningen, så vi ser nøyaktig hva den sier. Kan jo kanskje ta standardfiguren igjen, så vi vet hva vi snakker om. Altså jeg har da intervallet fra A til B, så har jeg en funksjon som skifter fortegn. I tegningene mine så har den alltid startet nede og sluttet oppe. Kanskje jeg nå kan gjøre det omvendt, så den starter her oppe og ender der nede. Og så beveger den seg på en eller annen måte. Og så er da poenget her at når den går fra et fortegn til et annet, så må det være et nullpunkt innimellom, hvis dette er en kontinuerlig funksjon som ikke får lov til å hoppe. Så hvis jeg prøver å formulere dette skriftlig, så blir det seende noe slikt ut. Dette heter altså skjæringssetningen. Og vi må få inn forutsetningene, nemlig at jeg har en funksjon her som er kontinuerlig. Så hvis f, som da er en funksjon fra intervallet a til b inn i r, er kontinuerlig. Den får ikke lov til å ha noen sprang, slik som den ene funksjonen vår i stad hadde, den som hoppet fra den ene siden til den andre. Hvis den funksjonen er kontinuerlig og har motsatt fortegn i de to endepunktene, altså i A og B, ja, da finnes det et slikt punkt innimellom, som vi da kan kalle C. Så finnes det et punkt C i intervallet fra A til B. Og hvis vi sier at den har forskjellige fortegn i A og B, så er den ikke null der, så da må det nullpunktet ligge i det indre intervallet. Så det finnes en C i det åpne intervallet fra A til B, der funksjonen har verdien 0, altså der f av C er lik 0. Så det er det denne setningen sier. Og det er to ting å legge merke til her. For det første, denne forutsetningen om at funksjonen er kontinuerlig, den har ikke noe sprang. Det er åpenbart viktig. Og så er det en ting som vi kanskje ikke syns så veldig godt her, og det er at under dette så har vi valgt hvilken tallinje vi arbeider med. Vi arbeider med den reelle tallinjen, så dette intervallet fra A til B, det består altså av alle de reelle tallene mellom A og B. Vi så jo i stad at hvis vi bare hadde tatt med de rasjonale tallene, så hadde det vært hull der funksjonsgrafen kunne snike seg gjennom. Så det er viktige forutsetninger for å få denne setningen til å fungere. Setningen kan være litt vanskelig å oppfatte. Erfaringen viser at studentene ofte strever litt med å forstå hva den sier. Men når de først har forstått hva den sier, så har de kanskje problemer med å skjønne at det er noen setning i det hele tatt, og ikke er en selvfølgelighet.
Det er rett å bare se på en tegning av den typen der, og tenke at ja, men selvfølgelig, hvis dette her er en sammenhengende funksjonsgraf som går fra det ene fortegnet til det andre, så må det være et nullpunkt innimellom. Men det er to ting som gjør at dette her ikke er helt selvfølgelig, og det ligger i at gjennom setningen så sjekker vi to ting. Den ene tingen vi sjekker er ideen om en tallinje, at det ikke er noen hull i en tallinje. Så vi sjekker altså at når vi bruker den riktige tallinjen her, altså de reelle tallene, så er det ikke noe hull der funksjonen kan snike seg gjennom. Hadde vi hatt de rasjonale tallene som jeg viste i stad, så hadde det faktisk vært mulig for funksjonsgrafen å snike seg gjennom i et hull i tallinjen. Så vi tester altså at vår intuisjon om tallinje er riktig. Den andre intuisjonen vi tester, det er intuisjonen om kontinuerlige funksjoner. Den er jo... Kontinuitet er definert på en litt abstrakt måte med epsilon og deltaer og sånt nå. Vi har et slags intuitivt bilde om at det betyr at funksjonsgrafen skal være sammenhengende. Her får vi testet det intuitive bildet ved at vi beviser at for en kontinuerlig funksjon så er grafen faktisk så sammenhengende at vi ikke kan hoppe fra den ene siden av x-aksen til den andre uten å ha et skjæringspunkt. Så skjæringssetningen kan se geometrisk opplagt ut, men den tester altså to viktige intuisjoner, nemlig intuisjonen om tallinje og intuisjon om kontinuitet. Så det som nå gjenstår er å bevise at denne skjæringssetningen er riktig. Og da skal vi bruke kompletthetsaksiomet på en helt avgjørende måte for å finne dette skjæringspunktet C. Og det viser seg da at hvis vi arbeider innenfor en mengde der kompletthetsaksiomet ikke gjelder, altså for eksempel innenfor de rasjonale tallene, så får vi ikke argumentet til å fungere. Så det neste er altså beviset for skjæringssetningen. Så da var det beviset for denne skjæringssetningen. Vi får begynne med figuren vår som vanlig. Fra A til B, en funksjon som skifter fortegn. Kan gjøre det flere ganger underveis, på den måten der. Dette er en kontinuerlig funksjon, og jeg skal altså bevise at den må ha et nullpunkt underveis, når den da skifter fra her en negativ til en positiv verdi. Og for å bevise at den er et nullpunkt, må jeg nesten prøve å lokalisere et av disse nullpunktene. Her er det jo flere av dem, og jeg skal velge å prøve å lokalisere det siste punktet der borte. Så jeg skal vise at det punktet virkelig finnes, at det ikke er en glipe i tallinjen der denne funksjonsgrafen sniker seg gjennom. Og jeg skal som sagt bruke kompletthetsprinsippet til å gjøre dette her. Og kompletthetsprinsippet snakker jo om mengder og supremum til mengder, så jeg må få inn en mengde her. Og den mengden jeg skal se på er den mengden der funksjonen har negative verdier. Og det skjer jo flere steder her. Her har jeg et stykke hvor jeg har negativ f-verdi. Her har jeg et stykke med negativ f-verdi, og der borte. Det kan selvfølgelig være mye mer komplisert hvis jeg har en funksjon som går veldig mye opp og ned, men uansett så kan jeg skrive opp en mengde a som består av alle de x-ene i det intervallet vi ser på, der f av x har en negativ verdi. Det er en ikke-tom mengde, for jeg vet jo at f av a er negativ her, så a er i hvert fall med den mengden. Og den er åpenbar oppad begrenset, fordi det får jo ikke lov til å være med noen tall som er større enn b i denne mengden. Så dette er en ikke-tom oppad begrenset mengde. Og ifølge kompletthetsprinsippet har den da et supremum, og det supremumet kan jeg jo sette et navn på. La meg si at jeg kaller den supremumet for c. Og hvis vi ser etter på figuren her borte, så er det vel ganske åpenbart hvor det punktet måtte ligge igjen. Det skal altså være på en måte det største tallet som er med mengden, eller det tallet som markerer slutten på mengden, og det burde ligge her borte et eller annet sted. Og vi ser jo at det, hva slags verdi skulle f ha i det punktet der, det er jo akkurat der denne mengden der f har negative verdier slutter. Så den eneste rimelige hypotesen å se på, eller å stille opp, det er jo at f og c i det punktet er lik null. Og hvis det er tilfelle, så har vi jo kommet fram til det vi skulle, nemlig at vi har et nullpunkt inni her. Så hvordan beviser jeg at f og c virkelig er lik null?
Vel, jeg skal ikke gå gjennom det beviset i detalj, jeg skal bare vise dere ideen i det. Det er et tosidig argument. Første del av argumentet viser at f av c må være mindre eller lik 0, og andre del av argumentet viser at f av c må være større enn eller lik 0, og når vi kombinerer de to delene, så er det bare en mulighet som står igjen, nemlig at f av c faktisk er lik 0. Så hvordan argumenterer jeg for at f av c er mindre enn eller lik 0? Jo, jeg plukker ut en følge av elementer som ligger i mengden a, og som nærmer seg c nedenfra. Det må jo alltid finnes, for uansett hvor nær opp til c jeg kommer fra nedsiden, så må det være et punkt i mengden som er større enn det punktet jeg peker på. Fordi c er jo supremum over a. Så jeg kan finne en følge fra A, kanskje begynner jeg her nede, plukker ut elementer, men jeg laver dem hele tiden større, sånn, hele tiden, og til slutt så nærmer den seg C. Så jeg har altså en følge av xn-verdier som nærmer seg C nedenfra, og slik at hver eneste xn er med i mengden A. Det betyr jo at siden xn er med i mengden a, så må f av xn hele tiden være mindre 0. Fordi punktene som ligger i a har jo f-verdi mindre 0. Så hver eneste f av xn er mindre 0. Samtidig er det slik at hvis xn går mot c, og f er en kontinuerlig funksjon, ja, så må f av xn gå mot f av c. Det er en av egenskapene ved kontinuerlige funksjoner. Men hvis alle disse xn'ene er negative, og f av xn nærmer seg f av c, så kan i hvert fall ikke f av c være positiv. Så det at alle disse her er negative, det medfører at denne her, den må være mindre enn eller lik 0. Så det argumentet viser altså at f av c er mindre enn eller lik 0. Så kan jeg gjøre et tilsvarende argument for å vise at f av c er større enn eller lik 0. Og da gjør jeg det bare omvendt. Jeg kommer ovenfra, jeg velger en følge av elementer som kommer fra oversiden og nærmer seg C. Alle f-verdiene her må være positive. Det medfører at f av c i grensen også må være positiv, akkurat tilsvarende type argument som i stad. Så ved å gjøre samme argument, bare bruke en følge fra oversiden, så får jeg frem at f av c er større enn eller lik 0. Men da sitter jeg igjen med at f av c både må være mindre enn eller lik 0 og større enn eller lik 0. Og den eneste muligheten å få til det på er ved at f av c er lik 0. Så da har jeg vist, først brukte jeg komplettetsaksiomet til å vise at denne mengden a hadde et supremum, satte et navn på det supremumet, kallet den c, og etterpå viste jeg at funksjonsverdien i c måtte være 0. Og dermed har jeg bevist skjæringssetningen, som sier at mellom A og B må det alltid finnes et punkt der verdien er 0. Så det var altså, litt kort og systemmessig, beviset for skjæringssetningen. Og dette er en setning som brukes mange steder i praksis, men hovedbetydningen er kanskje litt filosofisk, og det jeg sa i stad, nemlig at skjæringssetningen viser at vår intuisjon er riktig på to punkter. For det første, at vi med de reelle tall har fanget opp en tallinje uten hull, der ting ikke kan snike seg igjennom. Og for det andre, at vår definisjon av kontinuitet er riktig. En kontinuerlig funksjon har en graf som er sammenhengende, og som ikke kan hoppe fra en side av en linje til en annen.